Ja, hva kjenner de utøkning de måtte ha vært i 48, det er det. 49 sen Meyer, at det var utvikling for Sandvika. Det var en sagbruk på svensk side som brann. Det var rundt fyrtiden, fritiden om natta, at de fikk melding. Og da måtte jeg stekne over at landsmannen hørte om vi fikk rett ut da, på svensk side. Så sa han, Jon Solen, røkte ut gutta, sa han. Men det var ikke det. Vi satt i den bilen den. Den er sjåføren. Han kjørte på litt randet under en tid. I 27 grader skulle. Når vi kom fram da, så var det noen som satt tilbake. Ja. Noen som var så frøsig at de fikk master til å gå. Han gikk bare styrt. Og en skulle nå være på dalt vannet til lenger. Men han fikk ikke, han måtte gjøre brann fra varmeopen. Det var helt, ja.